er det julemorgen. Alle barn må stå opp og gjøre seg klar. En deilig julemorgen. Nå er det jul, og jul er det beste vi har. Og nå i juletiden gjelder det å være sånn skikkelig snill. For da blir juletiden noe vi alle gleder oss til. Vi gleder oss til julesanger, julemat og juletrefest, og julekort og julegodt, men julegaver kanskje aller mest. Nå er det julemorgen, alle barn må stå opp og gjøre seg klar. En deilig julemorgen, nå er det jul, og jul er det beste vi har. God morgen, alle sammen.